Da er du i gang som hovedtrener på feltet for Stabæk. Samlet guttene nå etter en uke med ferie. Hvordan var det? Det er godt å komme i gang. Nå har det vært en uke ferie. Det har vært mange tanker opp i hodet og hva jeg skal gjøre. Så det er godt å være på felt og få møtt spillerne og komme i gang med trening. Hva har budskapet ditt til spillerne vært på direkten her? Jeg har ikke sagt så mye. Det er viktigere hva vi gjør på feltet. Men det jeg har sagt er at det er en mulighet til å få en ny start, til å få ny energi. Og at vi må stille tøffere krav til hverandre. Vi kommer garantert til å stille tøffere krav til spillerne. Og så vil jeg egentlig bare komme ut der og vise på feltet hvordan ting skal være. Hvordan var responsen da fra spillerne? Jeg er veldig fornøyd med responsen. Jeg synes de er på, er veldig til stede. Og vi trener med ganske høy intensitet i dag. Og allerede da ser jeg en del ting i spillet som jeg liker veldig godt. Så jeg er godt fornøyd. Det høres veldig bra ut. Nå går turen til Fredrikstad i morgen, hvor vi skal være frem til torsdag. Hva ønsker vi å oppnå med den turen der? Hva kommer til å skje der nede? Jeg tror det er bra for oss å komme oss vekk, for da får vi en del tid sammen. Vi må stake ut en ny kurs. Vi må bli enige om hvem vi skal være, hvordan vi skal spille, hvordan skal kulturen være. Hva kan vi forvente av spillerne? Hva kan de forvente av oss? Så må vi lande det i løpet av de dagene, og gå ut derifra og være enige, og så peise på fra og med torsdag egentlig. Så får vi noen gode treningsøkter på en god stadion, og god mat, og vært litt sammen, og det tror jeg er bra. Og så kommer Godse, eller vi skal til Drammen og møte Godse på gamle gress søndag klokken 20, og så baller det på seg utover juli, og det er mye kamper fremover, og i cup skal vi spille, og hvordan ser du på mulighetene nå fremover? Nei, det er kamper som er gøy, så det blir godt å komme i gang med det igjen. Og så er det klart det er gode muligheter. Du ser i år, så virker det som om alle slår alle. Topplagene taper mer enn før, så det betyr at vi må ta en del poeng. Men det betyr også at vi har muligheter i alle kamper vi spiller. Så hver kamp er en mulighet for oss å ta 1 og 3 poeng. Og vi må begynne å plukke poeng, så bare ta en kamp om gangen.